Morten Hansen, tilbake på Mallorca her. Vært her en måneds tid nå etter jul. Hvordan synes du spillerne har klart seg etter å komme ned igjen? Nei, de kom ned her og var ivrige. Ivrige til å trene og ivrige til å bli bedre. De aller fleste av de. Så det helste det å holde de litt igjen I den startfasen nå. For så å kjøre litt mer på og bli vant med treninga igjen. Når du reiste hjem til jul, så fikk du beskjed om å roe ned og skaffe seg litt overskudd. Hvordan synes du det å jobbe I ferien? Ja, det jo som du sier, å skaffe litt overskudd var viktig for at de skulle komme ned her proppfull av det overskuddet. Vi kjørte de rimelig kraftig ned før jul, og det var litt uheldig med noen skader og sånn, så jeg hadde håpet at de kom ned her hadde jobbet litt bedre I den ferien for å bli skadefri. Noen har jobbet kanonbra og ordentlig klar for å få mest mulig av de siste månedene. Noen har nok litt mer å gå på. Men sånn på fotballøktene, hvordan har kvaliteten vært på de forskjellige øktene? Kvaliteten varierer. Det må man være såpass ærlig å si. Det noen som utrolig flinke til å være klar på økten og kunne gi maks på økten. Andre litt for dårlige utenfor banen, som da gjør at de ikke klarer å få ut det potensialet de har. Det handler litt om å hvile og restituere og gjøre det en skal utenfor feltet, rett og slett for å være klar på neste økt. Der er det nok litt variabelt ifra den gruppen vi har.